Din partileder er kalt bompengedronningen her i salen. Bompengene var 8,5 milliarder da dere gikk inn i regjering, og nå er de 13 milliarder. Hva er smertegrensen? Det er i stor grad i byområder denne veksten kommer. Den kommer på lokalpolitiske vedtak. Jeg har nå bedt deg om å kutte kostnader for å ta ned bompengebelastningen. Hva er smertegrensen? Ja, jeg mener jo at i en del av disse byområder så er vi nått det nå. Og derfor har jeg også sagt, det er ikke aktuelt hverken å forlenge tidslinjene i disse byområder, eller øke satsene for de smertegrenser i disse byområdene er nått. Men dere stemte for nye bompengeprosjekter denne uka? Disse prosjekter som nå kommer til behandling i Stortinget, som ikke er gjort enda, de er basert på at de er lagt inn med en bompengeandel allerede tilbake i 2015. Så dette vedtak Stortinget har gjort tidligere, som regjeringen har også lagt til grunn når vi nå kom med forslaget hit til Stortinget. Når jeg snakker med lokalpolitikere, så er ikke de så veldig glad i bompenger de heller. Og de peker på deg og regjeringen, som bare bidrar med 50%, mens en rekke andre partier her på Stortinget har lyst til å bidra med 70 eller 80%. Ja, jeg hører de si det, og så foreslår de ikke engang det de sier at de får. Men bør dere se på det? Det vi kan godt se på, å få økt den statlige andel hvis vi klarer å kutte kostnadene tilsvarende. Det er ikke meg imot. Men det som er tilfellet, er jo at det er staten som bidrar med penger over budsjett, som i veldig stor grad den eneste parten i dette. Det er Arbeiderpartiet i Oslo og i Bergen og i flere andre kommuner som faktisk tar lokalpolitiske initiativ til å finansiere det de har ansvar for med bompenger, mens den statlige bidraget i veldig stor grad også dekker de økonomiske forpliktelsene som er staten sine i disse avtalene. Sivert Bjørnstad gikk ut i Dagbladet i går og foreslo moms på elbiler. Og da må dere reforhandle Granavolden etter 4 måneder. Har dere blitt desperate her? Nei, vi har ikke blitt desperate, men vi søker hele tiden løsninger for å få ned bompengene. Men dere vet at det ikke går igjennom? Det avklarte også finansministeren i dag, at den elbilpolitikken som er førende for regjeringen, er førende for regjeringen i din periode. Det så finanspolitisk talsperson foreslår en ting en dag, og så kommer finansministeren fra samme parti dagen etterpå og blåser av? Men dette skjønner jo du også. Det er mulig for parti, hvert enkelt parti, også som sitter i regjering, å starte en diskusjon om hvordan vi skal finansiere politikken vår i årene som kommer. Derfor har jo regjeringen sagt at vi skal se på hvordan vi skal dimensjonere det hele skatteopplegget til 2025. På biler, da er dette et av forslagene som Sivert peker på, som vi må da vurdere, men det betyr ikke at elbilpolitikken ikke ligger fast i 2021. Det har regjeringen avklart, så sent som i Stortingets spørretime i dag. Hva skal KrF og Høyre og Venstre få for å fjerne elbilfordelene? Det tror ikke jeg skal forhandle det gjennom deg i hvert fall.